Så det var en veldig viktig ting jeg glemte å nevne i forrige video. Vi skal komme til de eksemplene som er lovt i neste video. Men først, en ting jeg glemte å nevne, det var jo selve notasjonen for den deriverte. Så hvis du har en funksjon f av x, som er for eksempel x i andre, så finnes det flere måter å notere den deriverte på. Og en av de mest utbredte, sånn innledningsvis, når man driver og lærer seg derivasjon, så bruker man det som kalles Lagrange sin notasjon, og han bruker en apostrof for å merke at den her er den deriverte, og det her uttales bare f derivert av x. Så vi har f av x, og vi har f derivert av x, og den deriverte av x i andre er jo da 2x. Det er faktisk et av de eksemplene vi skal bruke. Akkurat nå bruker jeg det bare som et eksempel på notasjon. Og hvis vi skulle ha dobbeltderivert x i andre, så tar vi å derivere den deriverte. Og da ville han ha notert det som to apostrofer, som da blir to. Og så hvis du skulle ha gått enda lenger opp, så for eksempel hvis du skal ha den tiende deriverte av x i andre, så ville ikke han ha notert det med ti apostrofer. Det ville ha sett litt dumt ut egentlig. Så hvis du skal for eksempel ha din tredje deriverte, fjerde, femte deriverte, og så videre, så bruker man bare et tall i parentes, i stedet for å bare fylle ut med enda flere apostrofer. Så den deriverte av 2 er jo da 0. Og rest assured, vi skal selvfølgelig ta alle de eksemplene her hver for seg. En annen metode vi noterer den deriverte på, er det som kalles Leibniz sin notasjon. Og han gjør det på en litt annen måte. Han sier at den deriverte av en funksjon kan betraktes som en operator. Så vi sier den deriverte med hensyn på x av f av x. Så det er en av de måtene han ville notert det på. Så dette blir det samme som den deriverte med hensyn på x av x i andre, i det tilfellet her, når f av x er x i andre. Eventuelt så kan du ha notert det som d av f med hensyn på x, som rett og slett betyr den deriverte av funksjon f med hensyn på x. Så det er de måtene han foretrakk, og så kan du jo selvfølgelig velge om du vil ha med av x her, men akkurat her er det jo implisitt at f er en funksjon av x. Men det som er fordelen med denne, er at her står det eksplisitt hvilken variabel vi skal derivere med hensyn på. Og det er noe som blir litt viktig senere, når vi har for eksempel en funksjon med to forskjellige variabler, så er det jo viktig å poengtere hvilken variabel vi skal derivere med hensyn på. Men vi trenger ikke å forvirre oss selv med det akkurat nå. Foreløpig så kommer vi bare til å bruke den notasjonen her, fordi det er den som er mest utbredt når man driver og lærer seg derivasjon. Så det er den notasjonen jeg kommer til å bruke fremover. Så det betyr at når man har en funksjon f av x, så noterer man den deriverte som definisjon grenseverdien, der delta x går mot 0, av f av x pluss delta x minus f av x, delt på delta x. Så det her er altså den notasjonen jeg kommer til å bruke mest fremover.